Hade det varit fan för tid. Da vi på Skara Sommerland. Nå skal vi ta Big Drop. Jævlig lettis at vi er på en måte after hours etter det er stengt da, kjent? Jævlig lettis. Alt er stengt. Det er hele tiden hatt det. Kom igjen nå! Kom igjen! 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 Kom igjen